Velkommen til Averøy bibliotek. Jeg heter Merete Bratsberg og jeg jobber her og liker å lese bøker og fortelle om de videre. Og nå skal jeg fortelle litt om en bok som jeg har lest, som veldig mange andre også har lest, som har blitt mye omtalt og fått priser og så videre, og det er De kaller meg ulven av Chezzan Shakar. Han har jo skrevet to bøker før som har blitt veldig godt likt, og dette her er ikke noe unntak. Han skriver fra på en måte, skal vi si, to kulturer, fra pakistansk bakgrunn og det å bo i Norge. Det er vel, skal vi si, et tema som har gått gjennom alle de tre bøkene hans. I denne boka så møter vi en jeg-person som er voksen, har kone og barn, men vi møter ikke familien hans så mye, vi møter faren hans. Fordi faren, som jo da har bodd i en kommunal leilighet i alle år, han er skilt fra sin norske kone. Han, mor til jeg-personen, er fra Nord-Norge. Faren fra Pakistan. Og de er skilt, ja, og faren bor i en kommunal leilighet. Og når vi møter de i boka, så har den leiligheten blitt sagt opp. Han kan ikke bo der lenger, fordi det skal, ja, skal gjøres litt om på huset der. Og han reagerer med å... Ja, altså... Da vil han bare dra tilbake. Etter veldig mange år i Norge. Og det er det vi som leser tenker med en gang, og utifra de tilbakeblikkene, som det er ganske mange her, hvordan det var å komme på turer tilbake til Pakistan etter noen år, altså kulturforskjellene. Og vi, jeg i hvert fall som leser, tenker at det skal ikke bli så lett for denne mannen å dra tilbake på sine gamle dager. Men det er det han vil da. Vi møter jo også mora litt. Hun er heller ikke noe veldig godt bemidlet i den boka, så er det fattige kår, kommer ifra kvensk miljø. Så det er en slags sosial ramme rundt denne boka. Fordi jeg-personen har nemlig fått seg en grei jobb og bor i et hus som ligger midt mellom blokkene, og det er mer sånn bebygde strøket. Bebygde, skulle jeg si, altså mer sånn villastrøk. Altså han er litt sånn midt imellom. Og det er ikke så lett å være der og finne identiteten sin sånn helt uten videre. Når det gjelder titlen, så har jeg lurt litt på hvorfor den heter De kaller meg ulven. Jeg tenker jo for det første, De kaller meg, det betyr det er noen som setter et navn på deg. Jeg vet ikke om han selv tenker at han er sånn eller sånn, men det er noen som kaller han noe. Og ulven er jo ikke negativt akkurat. Han var veldig glad i å springe, så han likte å springe og springe fort. Og det var jo en slags sånn ulvetrekk. Og så er det også, står det et sted her, at ulv er et av de dyra som er både i Pakistan og Norge. Ja, så det er kanskje noe sånn. Også noe at han spiste mye mat. Glupsk, kanskje, på livet. Men i denne her boka så får vi jo møte... Vi ser disse far og sønn i noen møter hvor sønnen prøver å si... Kanskje du skal begynne å pakke. Altså faren er litt sånn motløs, han har ikke initiativ. Ja, det går sent, og han har vært uføretrygdet på grunn av en skade. Han har jo da vært kioskeier og jobbet masse. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal røpe, men det er jo da den kiosken blir jo da tatt over av broren. Men han sitter igjen uten noen særlige midler der på slutten. Og det handler om... å jobbe seg fram i samfunnet, eller å jobbe, og ikke komme seg noe særlig i vei. Det handler også om det å være, sånn som han gjør personen, være norsk, og tilhøre både norsk og pakistansk kultur, hvor han som liten prøvde å lære språket, men fikk det ikke sånn kjempegodt til, og faren var heller kanskje ikke så, siden mora var norsk, og så det ble ikke liksom, han fikk ikke helt sving på språket. Han... lærer jo også om islam, men han er liksom midt imellom her og der, og litt sånn vanskelig med identitet, så han vet ikke helt hva han skal gjøre når han er i Pakistan på besøk.
Også når han er i Norge, og en del andre ville se at han er ikke helt pakistansk heller, fordi han er både norsk og pakistansk. Veldig fine og litt triste skildringer av situasjoner hvor det er rasisme, eller liksom at man ikke hører hjemme dem. Faren nå har en lei episode i en butikk hvor han blir tatt for å være tyv, når han slett ikke, det var ikke sånn han mente det. Han putta noe i en lomme fordi han hadde ikke flere hender, mer plass, og så, ja, måten de reagerte da, det var veldig ille. Språket til faren er jo en blanding av engelsk, urdu og norsk. Ganske morsomt å lese. Jeg syns jeg ser og hører han. Dette her er jo en bok som er blitt veldig godt likt. Den beskriver alle dilemmaene det er å være i flere kulturer og i en brytning. En veldig god bok som vel ikke Altså, den er både litt sånn lun og litt morsom, men vi tenker jo åssen skal det gå med faren når han da kjøper enveisbillett tilbake til Pakistan. Jeg tør ikke tenke på den fortsettelsen der. Men nå skal jeg lese et lite utdrag fra forholdsvis tidlig i boka, hvor jeg-personen har funnet ut det at faren har fått brev om at han skal omplasseres. Hæ? Hva slags tull er det her? Spurte jeg mens jeg skumma gjennom linjene. Det hørtes ut som mora mi. Han svarte ikke. Du har bodd der i hva? 20 år? Og så skal de sende deg til en eller annen sted i byen du aldri har bodd? Jeg skal ikke bo på det andre stedet, sa han. Han var så kontant at jeg blei irritert. Hvordan kan du bare si det, tenkte jeg. Bare tro at noen skal ordne det for deg. Ikke forholde deg til at klagefristen har gått ut. Du skulle vist meg brevet før, sa jeg. Svarte han. Nå er det vanskelig å klage. Jeg tok en pause. Jeg kan ringe boligkontoret i morgen. You don't need to. Hvorfor ikke? Jeg så på han. De kan ikke bare plassere deg på. You don't need to, gjentok han. Jeg blir ikke her på Norway mer. Jeg flytter til Pakistan. Uka etter dro han til reisebyrået ned i byen og bestilte enveisbilletten til Lahore. Planen hans er å komme hit rundt mai hvert år og være her på sommeren. Det er for varmt i Pakistan. Da får han sett oss. Ja, det er det han har sagt. Jeg legger brevet i fanget, tar fram mobilen igjen og skrur på kameraet. Holder over navnet til saksbehandleren og trykker på den runde knappen. Så legger jeg brevet tilbake i konvolutten, tilbake på bordet. Jeg ser meg rundt. Det ser ikke ut som at han har pakka noe særlig. Det står to pappesker langs den ene veggen i stua. Begge er tomme. På veggen over dem ser jeg meg selv på et bilde i A4-størrelse. Jeg er 15 år, fortsatt brun etter sommeren. Et kjede faren min hadde kjøpt i Pakistan, henger over den grå genseren. Tynt og i gull, med en liten medaljong med skrift fra Koranen. På hodet har jeg en svart caps med logoen til Orlando Magic. TV-en er på, jeg har knapt registrert den. Han har den alltid på. Tre menn sitter i et panel på et pakistansk nyhetskanal og diskuterer. Det pleide å være Dagsrevyen også. Nå er det bare jeg som forteller ham hva som skjer i Norge. Han ser bare på Pakistan. Selv som om han spesialiserer seg. Øker treningsmengden. Ingen skal være bedre på Pakistan enn han. Med dette vil jeg si at jeg anbefaler dere å lese De kaller meg ulven av Shezan Shakar.